Det blir fryktelig god stemning i 71 grader nord team denne uka, da Frank Løke forsøker å gå på do, gjøre sitt fornødende i fred. Det vil nemlig ikke hockeygutta Martin Ylven og Anders Myhrvold ha noe av. Se på dette. Men er liksom dassen der inne nå? Frank Løke drar opp et telt over seg, men det vil ikke du ha nå. Kan man ta teltet sånn? Nei, jeg prøvde å ta den litt i starten her, men det er som jeg sa, så Frank, det går nesten ikke an å dritte den ut, for han elsker den oppmerksomheten uansett. Herregud. Nei, faen da. Jeg prøvde å spille den litt ut der, men han tar jo alt med smil, da. Fy faen. Hockeygutta stikker av gårde med dassteltet. Men var det ingenting i hodet ditt som tenkte at det kunne komme til å skje? Nei, faktisk ikke. Du tenkte ikke over det? Tenkte ikke over at noen stikker av med dassteltet. Fy faen, det er det beste synet jeg har sett. Den dassen, den knekker jo. Så jeg måtte jobbe litt for å holde meg over skiten, liksom. Så. Det sier litt om den jargongen i gruppa. Det er en superkul gjeng som er på tur, og vi har kost oss liksom hele veien. Det er det beste jeg har sett i mitt liv.